på at kampen starter. Og der vi I gang. Godt slått mot bakerste. Heddes! Klarer de å vende spillet over mot Kleppa. Gjør også det. Kleppa på ett touch gjennom til Pedersen. Pedersen går for skuddet. Keeper har kontroll. Dette bedre. Nå de to mot to hvis dette innlegget kommer inn. Går over hele veien! Og så blir det hjørnespark. Kleppa helt over motsatt nå. Innlegg med feil bein. Ystadnes med skuddet til side for mål. Skuddet. Og det et godt forsøk. Mot bakerste. Så det dyttes. Ja, det blir faktisk en sjanse ut av det. Rolstad. Smart passning mot Haugen. Ikke offside. Strålende passning. Haugen inn I feltet. Går til slutt for skuddet. Rett på Knesovic. Uforandret. De prøver å pakke inn hovet der, men det blir 0-0 til pause. Hjørnesparket inn I feltet. På første stolpe. Hjørnesparket. Godt slått! Og så sitter den! Det hovet som frem på! Nygård går for kraft, og det nære på returen! 2-0! Nygård legger den over, Kleppa på direkten! Keeper redder, men returen pirkes I kassa! Står de etter her, Nardo? Kan få til et eller annet. Skuddet, like utenfor stolpen. Står de etter her, Nardo? Kan få til et eller annet. Skuddet, like utenfor stolpen. Esovic, som får den rundt stangen til slutt. Og Pedersen over helt motsatt. Pedersen gjør det litt vanskelig med første touchen, men avslutningen god. Men til side for mål. Tar denne kontringen med ganske mange spillere også, men når den passningen svak, så det avgjort. Fløy tar tre poeng her I regnværet på Flekkerøya utenfor Kristiansand.